Da er det presenteres av Veidans. Hei og riktig god kveld. Det blir en mild og grå start på uke på Spitsbergen. Litt grann lett sludd eller regn. Men til Troms og Finnmark der starter det ganske bra. Litt mer skyet i de indre strøkene. Utover dagen derimot så øker vinden på opp i liten til stiv kuling i løpet av ettermiddagen. Og når vi kommer mot kveld og natt til tirsdag så fortsetter vinden bare å øke på, og tirsdag venter vi at vinden kan komme opp i stormstyrke. Videre sørover i Nordland, akkurat det samme. Ganske fint vær her, litt mer skyet i grensetrattene og kanskje litt snø alle veien sør. Men vinden øker på opp i stiv kuling i løpet av ettermiddagen, altså natt til tirsdag, muligheter for storm. Snøbyger, det kan vi få i Trøndelagsfylken i morgen. Det er ikke snakk om så fryktelig mange. Mens i Møre og Romsdal, der blir det stort sett opp og svær og i sol. Og sol, det får vi også i store deler av de sørligste delene av landet. Det er kun her lengst nord på Østlandet, akkurat i grensetrakten her, at vi kan få inn en og annen snøbyge. Og vinden som har vært litt sur her aller lengst sør i siste tiden, den vil gi seg. I dagene fremover så er det også dette lavtrykket som kommer inn i løpet av mandag tirsdag, som vil gi kraftig vind og nedbør og prege været i store deler av uken. Og som vi ser her, så blir det nordavindsfelt innover landet i slutten av uken, og det betyr at vi får snøbyger fra Vestlandet og nordover, og ganske kjølig vær. Vi ser på detaljene, og ganske grått vær i hele landet tirsdag. En god del nedbør som sludd eller snø de aller fleste steder. I kystområdene her i Nordland og videre sørover til Vestlandet, så kan det komme en god del nedbør, kanskje 20-40 millimeter. Hvordan akkurat den nedbøren vil komme, om det er som sludd eller snø akkurat i kystområdet, det vet vi ikke helt, men vanskelig å kjøre på, det blir nok helt sikkert særlig på grunn av vind. Snøbyger, det fortsetter det med utover i uken. Gradvis blir det mye bedre på Sør- og Østlandet, så det er nok der vi finner det beste været fremover. Mer om vær og vind, det finner du selvsagt på Storm.no. I værfotokonkurransen så var tema sporty, til i morgen er det tema siste mat. Vi ses!